De har vært et av landets viktigste og mest populære band. I 12 år så har de gitt publikummet sitt fantastiske... Får du det på nettet? Nå, de har vært et av landets viktigste og mest populære band. I 12 år så har de gitt publikummet sitt fantastiske øyeblikk. Men nå har de bestemt seg for å gi seg. Straks så skal de fortelle hvorfor, men først ta en titt på hva som har gjort rogalendingene så store. Her er Jan Ove og Terje fra Kaizers Orkestra. Hallo, sir. Hallo. Hallo, Terje. Hei. Så hyggelig, velkommen, så elegante menn, så godt til. Slutt. Veldig elegante. Smoking, det det har det skjedd det? Nei, du skal gå ut med et bang, vet du. Ja, ikke sant? Når verden går til helvete, så må man kle seg... Du, i dag det altså den nye platen deres ute, og dette en spesiell skive der. Fordi dette det siste Kaizers Orkestra gjør på veldig, veldig lang tid. Hvorfor skal dere gi dere? Det som vi kan sitte her til i morgen og snakke om alle de grunnene. Men kortversjonen jo at vi liker å gjøre ting vi ikke har gjort før. Da. Og vi har ikke stoppet før. Nei. Så det blir noe nytt. Vi har jo visst at vi skulle gjøre dette i hvert fall 5 år nå. For det var liksom, det var det vi bestemte oss for med denne trilogien nå. At vi skulle gi alt, spille alt for mye i 2 år. Det startet vi jo litt av dette for 5 år siden. Ja, vi begynte å lage musikken for 5 år siden. Ja. Det er for at folk skulle orke 2 år med det vi holder på med. Nå så måtte en ha en slags motivasjon, og det var å slutte etterpå. Ja, ok. Men er det litt sånn at man ønsker også å tilbringe mer tid med familien? Er det litt sånn at man blir eldre? Absolutt. Du har med 6 mann i band, og du får 6 forskjellige grunner der. For meg selv kan jeg bare snakke og si at... Jeg har hatt familie siden før debutplatet til Kaizers Orkestra, og det betyr at jeg har en gutt som begynner å bli 14 år. Og hvis jeg skulle fortsette å turnere i 5 år til, for eksempel, ja, da har han blitt 19, og så flytter han ut, og det var det. Da har ikke jeg fått vært hjemme på fredagskveld, og sitte på scenekveld, og gullrekke, og lagt pizza, og sånn sånn, det der greiene. Det har ikke jeg gjort. Nei, så nå skal du gjøre det. Så nå skal jeg begynne med det, så dere må holde på et år til. Ja, vi lover. Hva er det du gleder deg mest til å gjøre når det er over? Jeg gleder meg til å få kontroll på eget liv. Altså ikke la noen styre alt, ferie, helge, jeg har lyst til å treffe venner. Men når du sier noen styrer, er det han da? Nei, det er vel det bandet som styrer det. Og ja, Jan Ove har en finger med i spillet. Ja. Når dere nå sier, dere har sagt stopp på ubestemt tid. Det føler vi har hørt før, Thomas, av band. Ja. Vi gjør jo det. Vi gjør det. Ja. Så er det sånn at om et år så er det at nei, det blir gjenforening likevel og full pakke igjen? Og... Nei, det vet ikke, det skal vi garantere at vi skal klare å stoppe. Da. Jeg vet ikke hva du mener, at folk kommer litt for tidlig tilbake og sånn som det. Og vi kaller det at vi stopper å spille. Vi skal ikke slutte, vi skal ikke legge opp, og vi har ingen store problemer innen de band. Og det er ikke sånn, vi er ikke uvenner, men vi har lyst til å la livet spille litt mer rolle i vår hverdag. Da. For vi har blitt spist litt opp av å bare følge akkurat det som Kaizers Orkestra må gjøre for at det skal gå bra. Vi har alltid følt en sånn, vi har vært gode planlegger, og alltid følt en plan, og planen denne gangen er og ikke ha en plan. Ja. Det er en god plan. Det høres deilig ut. Men, da må jeg bare si, når dere da sitter her i sofaen og spiser taco og sånn, dere kommer jo til å savne øyeblikk som det her. Det her er 50 000 mennesker på Roskildefestivalen. Den er fin, men... Ja, nå,
Hva føler du når du ser sånne bilder? Jeg ble nå kjent, nesten litt sånn varm, for at dette sier ganske mye, synes jeg, for der har du meg og Geir, som begynte å spille musikk sammen da vi var ca. 15. Og da var det bare oss to som spilte for jeg husker jeg var i kjelleren til Geir for mange, mange år siden. Da spilte jeg Ove Geir på kassegitar i Blodsnott og Juling. Det var bandnavnet. Bandnavnet. Og jeg synes det var så flott, flott å tenke på at det begynte der, og en har liksom kommet der til. Og så er det jo du som har tatt det bildet, Terje, det må vi jo si. Ja, det er faktisk et ledig øyeblikk i konserten, så fikk jeg fanget... Så du spiller gitar, og så er det... Har du sånn rigg oppå huet med kamera? Nei. Han har sånn hjelm med kamera, sånn han gjør sånn, så tar det bildet. Men det er jo, jeg mener, for Thomas og meg, som egentlig har lyst til å bli rockestjerner, vi blir jo litt varme i glufsa her, eller? Det er verdens beste jobb, og det er veldig kjekt å være rockestjerne. Det der er bildet av den ultimate guttene. Jeg husker jo når jeg var liten og så Guns N' Roses på sånne plasser, og så tenkte jeg, fy faen, det der kommer jeg aldri til å oppleve. Men er det det største dere har opplevd? Ja, det synes jeg. Vi har så heldig fått gjort det der to ganger. Og begge gangene er faktisk kanskje de to største høydepunktene i karrieren, altså. Det er det. Når blir den aller siste konserten dere gjør? Det er ikke slutt enda. Vi har jo et fantastisk år foran oss. Vi har et helt fantastisk år fremfor oss. Vi begynner med de klubbkonsertene, så gjør vi festivalsommeren i inn- og utland. Og det går jo til september, og så tenker vi oss å regissere slutten selv, at vi skal lage et fantastisk avslutningsshow. Og det, vi vet ikke akkurat hvor tid, men det blir i september, og vi vet at det blir hjemme i Stavanger. Det er det vi kan si. Det er noe glede. Det gleder vi oss til allerede, og det kan andre også bare glede. Jeg merker at jeg synes dette er litt vemodig selv, at dere skal slutte, gutter. Ja, men så kjekt du er ikke det, kjent. Ta det som kompliment. Ja, gjør det. Men vi kan glede oss til at dere skal spille siste dans for oss litt senere. Takk så langt. Stor applaus til Jan-Ove Terje. Vi er nå ute med den siste plata i trilogien. Violetta, Violetta, dette er siste dans. Her er Carsters Orkestra. Oh,
kjenner som jentene i Paris. Hun kjærer seg på benkene i paradis. Thank you! Hola! Kom igjen! Okay. Ah, tusen takk til Karlsson Orkestra og resten av gjestene våre! Stay tilbake neste fredag, da med One Direction. Ha en riktig god helg!